Gratulerer så mye med din nye Linsky garderobeløsning. Denne kan du få skreddersydd alt ettersom hva behovet ditt er, og ingen garderobeløsninger er like. Du får den i masse forskjellige varianter, alt fra eikefronter, speil, speil med sprosser og så videre. Du kan tegne drømmegarderoben din på megaflis.no. Nå skal vi se litt på montering og hvordan det gjøres. Dette er grunnprinsippene på hvordan det gjøres, da ingen garderober som sagt er like. Det første vi skal begynne med, det er å montere takskina i taket. Da følger du med noen skruer, men det må du selvfølgelig se an, alt ettersom hva slags type tak du har. Dette er da toppskina som skal være i toppen, og så er det en bunnskinn som skal være i bånd. Så da begynner vi først med å kappe til hvis vi trenger det, og så monterer vi. Da er det sånn at i vårt tilfelle så skal vi kutte skinnene på 1,80. Så da tar vi og merker opp. Når vi nå skal montere toppprofilen som er kappa til, så er det en fordel at du monterer fra bakvegg til ytterkant av profil på 68 cm. Da vil det være 60 cm inne i skapet, så det er plass til vanlig standard innredning. Det skal vi ikke ha her, så vi monterer den litt nærmere veggen nå. Når du henger opp takskina, så er det selvfølgelig en fordel å være to, men det er ikke jeg her nå, så da får man prøve alene. Da hang takprofilen der den skal være. Hva som skal gjøres neste nå, det kommer an på hva slags type løsning du skal ha. Du kan montere det i en nisje, altså med tre vegger og en dør i front. Alternativt er det sånn som vi skal gjøre her. Da er det jo inn mot et hjørne og en sidevegg på ene siden. Alternativ 3 er at du kan ha den midt på en vegg med to sidevegger. Så det er mange muligheter der. Men nå skal vi skjære ut et spor i lista, gulvlista, for å få plass til sideveggen. Eventuelt så går det an å fjerne hele lista, det er jo selvfølgelig det letteste, men her vil vi ha lyst til å beholde lista. Dette sporet vi snakket om, det skal jo være på 20 mm, så her merker jeg da opp på 1,80, for det er jo innvendig mål. Og så bygger veggen 20 mm, og da merker vi den på 1,82, og så skal vi da skjære ut et spor her. Da bruker vi bare en multikutter til det. Når det gjelder sideveggen, så kommer vi enda på faste mål, men det er altså mulighet til å tilpasse den, både høyde og dybde, alt ettersom hva du trenger. Så det vi gjør nå da, da bruker vi en lasermåler til å måle høyden. Veldig kjekt verktøy å ha. Her er den 250,4, og så tar vi et mål litt lenger ut. 250,4 der også. Så da må vi kutte oss og tilpasse høyden på den, og så smikker vi den på plass når det er gjort. Da skal vi tilpasse høyden. Da har man tatt to mål med takhøyde, og da er det ytterste målet skal jo måles på den fine siden, og så er det innerste målet, det skal være på inn mot veggen på den siden uten list. For man kan jo ha varierende takhøyde. Her er jo triks, det er også tape opp. For da vil ikke det vil begrense flisinga når man kutter. Sånn. Da var sideveggen kuttet til, og da skal vi få skyve denne på plass. Så da legger man bare inn til topplista, og så sørger vi at den går inn i sporet som vi har kuttet til. Når du skal montere sideveggen, så bruker du monteringsvinkler. Da bruker vi 5 stykker. Det er en i toppen, en i gulvet, og så er det 3 stykker på vegg. Så for å finne ut hvor man skal montere det, så kan man lodde opp med et vater. Og så merker du opp der den midterste skal stå på veggen, og så fester du den. Da har du et utgangspunkt. Veggvinkelen som skal i toppen, den monteres helt inntil bakkant av topprofilen. Når du skal montere den nederste vinkelen, så passer du på at sideveggen er helt inntil bunnprofilen, og så må du montere den minimum 8 cm inn fra ytterkant av sideveggen. Her ligger bare skinnet løst nå, foreløpig.
Da alle vinklene montert på plass, så sideveggen står støtt inn mot profilene. Bunnprofilen, den ligger nå bare løst. Så da neste, det å sette på plass den ene døra. Da setter vi det på det innerste sporet, og så justerer vi døra deretter for å finne ut hvor bunnskina skal sitte. Sånn. Og så har du de nederste trinsene, eller hjula, er justerbare. Så da setter du de bare oppå, og så da på det innerste sporet. På begge sider. Nå når døra satt på plass, så bruker vi den døra som nå satt der for å finne ut nøyaktig hvor gulvskina skal være. Så da bruker vi bare et vater og en blyant og den ene døra. Og så finner vi ut hvor den i lodd. Så vi får tilpasset. Ta litt til. Der. Og så merker vi her med blyant. Det utsiden av skina. Og så skyver vi døra over på andre siden, og så gjør vi det samme der. Sånn. Merker vi der. Når du nå skal løsne døra, så løfter du den bare opp, og så den fjærbelastet. Løsner den på hver side sånn. Og så skyver den inn i skapet. Sånn. Bunnprofilen. Den fester du bare med tosidig teip. Da det bare å passe på at yttersiden av skina følger merkene du har laget på gulvet. Og så klikker vi dørene på plass igjen. Da var første døra på plass. Før vi setter på neste dør, så tar vi oss og justerer. Hele tanken med å justere døra at hele profilen skal treffe veggen langs hele. Så da det nederste hullet man da justerer ved hjelp av en Ubraco-nøkkel. Da setter vi inn siste døra. Sånn, og så må vi ned her igjen og få satt den på plass. Da må vi justere litt her også. Nå det sånn justering på begge sider av dørene. Så det alltid lurt å justere den ene som høyest litt lenger ned, for da har du litt mer å gå på andre siden. Det man kan gjøre, her disse justeringshulene, da kan du bruke disse klistredekslene som du klister over. Det skal ikke vi gjøre her. Her setter du på en børstedemper. Den setter du på i et spor på døra her, fra topp til bånd. Den vil jo dempe da lyden når døra dunker inn mot sideveggen eller veggen. Vi demper den lyden betraktelig. Så vi setter på den her nå, så skal vi se hvordan, hvor godt det funker. Da skal vi se hvorfor vi anbefaler å montere denne børstedemperen. Denne døra har ikke det påmontert, og da høres det sånn ut. Mens den ytterste døra, den har det, så prøver vi med det nå. Det noe helt annet, vet du. Da garderobeløsningen ferdig montert. Ønsker du å oppgradere den enda mer, så kan du montere en softclose-demper. Den fungerer sånn som det. En mye bedre rolig lukking. Så da skal vi se hvordan vi monterer den. Når du skal montere softclose-funksjonen, så består den av to deler. Den ene, det den som skal monteres på døra. Den ser sånn ut. I enden av den så det en liten pil, og den skal peke i retning av veggen hvor døra skal dempe. Den kan også monteres på motsatt enden av døra hvis du vil dempe andre veien. Nå har vi lagt ned dør og takskine her, så det lettere å vise. Men da monteres den på toppen av døra sånn, og skal skrues fast med de skruene inn i det sporet som går her. Og den skal monteres 75 mm fra enden av døra og opp til kanten av softdosen. Så da bruker man en målestokk. Og så sjekker man at den monteres på 75 mm. Det der. Så bruker vi en skrutrekker
og skruer til den. Ikke prøv å la være å bruke drill, eller la være å bruke drill. Håndkraft er mye bedre å gjøre da. Så slipper man å vri over gjenger og sånn her. Der. Og så spenner man opp softlåsen, eller så får du ikke montert døra. Så der står den. Del nummer to. Da er det en liten brakett. Den ser sånn ut, med tre strammeskruer på. Den legger du i bunn av profilen, eller presser den opp i toppen når du har det montert. Og så vrir du den, så treffer den to spor som går opp i skinna. Så tighter du til de tre skruene som er oppi her. Det er jo for at du strammer braketten på plass, så den sitter der. Og da er det også veldig viktig at når du monterer den, at fra kanten av profilen og til den kanten her, så er det 27 cm. Siste som nå skal på plass, det er en sånn avstandskloss. Hvilken størrelse du skal bruke, eller hvilken størrelse de forskjellige er, det kan du se i monteringsveiledningen. Men det som avgjør, det er klaringen mellom toppen av døra og bunnen av profilen. Dette er den vi skal bruke. Her er det et lite spor. Det sporet finner du igjen på den braketten. Så det er viktig at den settes riktig vei. Så da trer man den over der. Så følger du med en skrue som du skal skru den fast med. Sånn. Der sitter den.